hvordan oppstod og hvem bestod Rinnan-banden av, og begynner da det hele med Henry Rinnan? Er det et naturlig sted å begynne? Ja. Rinnan var på norsk side under krigen. De to månedene krigen pågikk, fra 9. april 1940 til 7. juni da, 1940. Like at han var sjåfør for de norske styrkene oppe i Trøndelagen. Ja. Like etter det så blir han invitert til sin gamle arbeidsgiver Parov, og han blir videre invitert til Gerhard Stubbs, Gestapo-mann Gerhard Stubbs. Han får tilbud om å jobbe for tyskerne, for at de forstår jo at han kjenner lokalmiljøet, han kan være en smarting, og han sier jo ja takk til å jobbe for dem. Så det han gjør, det at han kjører rundt og besøker alle gårder i Trøndelagen, og særlig de gårdene, han starter jo med de gårdene hvor han selv har vært under krigen da, hvor han visste om at det var gjemte, at, hvor de gjemte våpen og så videre, og så spør han på den og den og den gården om at ja, nå ligger vel våpenene fortsatt på loven, nå ligger vel fortsatt våpenene der og der, slik at vi har kontroll over dem, for det kan jo bli en invasjon fra England, og vi trenger de våpenene, og, og alle tror jo at han er på norsk side, så de er jo fortrolig med Henry Rinnan, og så går det noen dager eller uker, og så blir hele den gjengen der arrestert da. Sånn startet. Akkurat. Og så kan vi ta oss opp, skriver du mye om Henry Rinnans bakgrunn og barndom og historie og sånn? Tar du for deg det? Ja, jeg kom jo ut med den første boka mi om Henry Rinnan, Rinnan et nærbilde, på universitetsforlaget i 1995. Og der intervjuet jeg tok kontakt med lærinna, hun som hadde vært lærinne til... Skal vi se nå, jeg må passe meg litt. Nei, jeg tok ikke kontakt med henne, men jeg jobbet i NRK den gangen, og jeg lyttet til et radioprogram hvor hun var intervjuet, hvor hun sa at det var ikke noe spesielt med Henry Oliver Rinnan. Han var en snill gutt, og han var medium flink på skolen, og så videre, og så videre. Så det var det ene. Og så snakket jeg med to brødre av Rinnan, som sa at han var storebror og aldri noe, har ikke noe ondt å si om han før krigen kom. Sønnen til Rinnan, Roar, mente at Henry var snill som et lam og alltid snill med han. Kona til Rinnan sa at det var aldri noe tull med Henry før krigen brøt ut. Da, han hadde ikke noe elskerinne her og der, slik som under krigen, så... Før krigen kom, så var han så godt som så normal som det går an å være. Ja. Så på at det der, det bildet som vi har av nå, som vi har fått vite, liksom, jeg tror du er inne på det også, sånn type blir fremstilt som ond, men, og så vet ikke om han blir fremstilt som litt dum, men litt sånn bondetampete, men så vidt jeg har skjønt, så på at han hadde ekstremt mye sjarm, og var ganske intelligent også, på mange måter. Han hadde en hukommelse på, jeg vil nesten si på linje med Magnus Carlsen, altså han hadde en ekstrem hukommelse. Han husket detaljer, logistikk, han husket ansikt, han husket alt, og du vet, i hans system da, så var det veldig viktig å huske ting, for han løy jo så ofte. Ja, ikke sant? Og det var så mye dekknavn, og du vet jo selv at hvis du lyger mer enn 2-3 ganger, da skulle jagge meg. Da går det helt til sur. Ja, så det, han var, når det gjelder hukommelse, så var han et geni. Ja, og det kom jo godt med, for det høres jo på at den oversikten han må ha hatt med ansikter, logistikk, huske detaljer, og liksom dette må jo ha vært gull verdt i det greiene her som han gikk inn i da. Han var, altså, konklusjonen på Henry Rinnan under krigen, ifølge Gerhard Fleschås var hans overordnede da i Gestapo, han var en genial agent, rett og slett. Han hadde de egenskapene som de var på jakt etter. Han var, det at han var liten og charmerende, det, kanskje det var et litt sånn ekstra uskyldig åpen dør det, fordi at da får du kanskje enda litt mer tillit da, ved at du er liten. Og da kanskje folk syns synd på deg da. Kanskje ikke han var liksom det naturlige, folk så ikke på han som den naturlige lederen i
i området eller noe sånt type, at han var en slags underdog som var bare ekstremt. Du vet, det var flere av de negative agentene, og man må nesten forklare hva en negativ agent er da, mm. og det at en person som jobber for motstandsbevegelsen under krigen, han blir kontaktet enten av Rinnan eller en av de som jobber for Rinnan, og så skal de samarbeide med motstandsbevegelsen. De utgir seg jo selv for å være i motstandsbevegelsen, og så tilfører de gjerne litt penger eller en trykkemaskin slik at det går an å trykke opp illegale aviser. De infiltrerer seg inn i en motstandsbevegelse, og når enkelte av disse personene da, på slutten av krigen, eller etter krigen gjerne oppdager, enkelte lenge etter krigen faktisk oppdager at Rinnan jobber for Gestapo, så kommer det som et sjokk, og de forstår det ikke, for at den lille gutten der liksom var Gestapo-jævel, mm. det var ikke lett å forstå. Ja, det skjønner jeg. Det, spesielt når ting har foregått som under nesa di eller på bak ryggen, så er det sånn vanskelig, og det er det sjokket. Du kan jo tenke deg Solveig Kleve fra Molde, da, mm. som jobber for motstandsbevegelsen. Så kommer Henry Rinnan og Ivar Grande, som var nestleder, høsten 42 til Molde, og de inviterer Solveig Kleve og søstra på en hytte oppe i Lia, oppe i Varden der, Høgsets hytte. Og de skjenker en full, og de har sikkert sex også, de blir i hvert fall forelsket. Mm. De damene blir forelsket, Ivar Grande og Henry Rinnan. Ja. Det er altså Henry Rinnan og Grande som er lokkeduene. Og så blir de jo fortrolige, selvsagt, når de blir forelsket, og Rinnan og Grande avslører jo hele motstandsbevegelsen i Molde, mm. men overfor de to jentene der da, så forteller de at det her kommer også til et sjokk på de, for det er jo ikke de som avslører det, de har Gestapo-folk, og de er jo liksom, hva er det her? De er like sjokkert som alle andre i Molde over at det er en aksjon. Mm. Så det er ingen som skjønner at det er Rinnan som står bak. Så Solveig Kleve da, fra Molde, fra Kleve, hun blir så forelsket av Rinnan at hun flytter til Trondheim. Mm. Hun begynner å jobbe for Rinnan, og hun tror jo at Rinnan er i motstandsbevegelsen. Og det gjør hun veldig lenge, helt til at det blir så mange agenter som kommer ut og inn med dekknavn, og det begynner så smått med tortur og så videre, at hun begynner å ane ting. Og hva gjør Rinnan da? Jo, da arrangerer han en arrestasjon av Solveig Kleve. Så han får Gestapo til å arrestere Solveig Kleve på gata. Og så tilfeldigvis da, så kommer Rinnan innom etter noen dager på kontoret, på Gestapos kontor da, og frigjør Solveig Kleve, for at han har kontakter i Gestapo. Så han forteller Solveig at det er veldig viktig at vi i motstandsbevegelsen har kontakter med Gestapo. Og dermed så er hun kjempeglad for at Rinnan befrir hun fra Gestapo da. Fullstendig manipulasjon. Og hun fortsetter å jobbe som negativ agent, inntil at hun selvsagt til slutt forstår hele spillet. Ja. Men da er hun så forelsket, da vet hun så mye, at når hun sammen med sin datter, hun flytter altså inn i bandeklostret i Jonsvannsveien 6 og før, sammen med sin datter, Marie tror jeg hun heter, hun var vel 8 år, skal vi se, jeg tror hun var 8 år i 2-3 år før, de bor i bandeklostret, og i gamle huset er lytt, og all torturen i kjelleren, det hører både datteren og Solveig Kleve. Og hun kan jo ikke da slutte, det går ikke an å slutte. Altså, de gikk an å slutte i Rinnan-mannen, men Solveig Kleve kunne aldri det, hun kunne ikke rømme til Sverige. Altså, da trua jo Rinnan umiddelbart med at han ville ta livet av henne hvis hun ble oppdaget, ta livet av datteren, ville ta livet av foreldrene hennes, og så videre. Så du kan si, jeg har ikke kommentert om disse straffene til Rinnan-banen er for sterk eller for svak, men akkurat det Solveig Kleve, så er jeg av den bestemte oppfatning at hun
kommer såpass uskyldig borti det, og har så store problemer med å forlate Rinnamannen, at jeg synes hun får en streng straff. Hun får 8 år da. La oss hoppe tilbake til der du sa at det, når banden oppstod, og kan vi ikke fortsette der, for da sa du at de ble fengslet eller anholdt, og så rømte de derfra. Altså, Rinnan-banen startet, Henry Rinnan startet sin karriere like etter at krigen er over da, mellom Norge og Tyskland den 7. juni. Så rett etter det så begynner Rinnan å jobbe for Gestapo, men det er først han får sitt gjennombrudd i Ålesunds aksjon, Lille London som det heter. Og den aksjonen skjedde 22. februar 1942. I forkant av det så verver Rinnan en dame og 2 menn i Steinkjer. De får en klekkelig betaling for 700 kroner for å være med på et oppdrag i Ålesund. Det er Ragnhild Strøm som er syerske, det er Bjarne Håkon Jenshus, og det er Yngvar Aalberg. Og syerske Ragnhild Strøm, da, hun er altså, hun tjener 35 kroner i måneden, som er lavt betalt. En gjennomsnittlig lønn for en kvinne den gangen var ca. 130-140 kroner i måneden. Hun får tilbud 700 kroner for å være med på et par ukers arbeid i Ålesund. Hun vet ikke, det her har jo ikke noe med Rinnan-banen å gjøre, fordi at hun vet at hun skal jobbe for noen som har noe med tyskerne å gjøre, men hun vet egentlig ikke så mye om hva hun skal gjøre, men hun får tilbud om jobb og godt betalt. Og det er jo et av eksemplene som viser at nå vet ikke jeg hvor flink du er å sy, men at en dame som holder på med håndverk, og som tjener veldig lite, og som får tilbud om en klekkelig lønn, hun kunne faktisk sagt ja til det her. Og hun sa ja til. Mm. Etter den Ålesundsaksjonen, så er hun med på 1 eller 2 små oppdrag til, men hun slutter. Men den Ålesundsaksjonen var nok til at hun fikk 21 års fengsel. Yes, 21 år, ja. Fordi konsekvensene av den Ålesundsaksjonen, det var nemlig at 27 stykker som skulle rømme til England, og alle ble arrestert, 18 av de ble skutt på Trandum, som en hevnaksjon for Telavåg-affæren utenfor Bergen. Resten ble sendt i tysk konsentrasjonsleir, og det var bare Sigurd Evensmo, forfatteren, som overlevde. Og det var så dramatisk, da kan du si, og det her visste jo da etter krigen, at det ble sett på som så ille at Ragnhild Strøm fikk 21 år.